så skal dere få se en vlogg fra sist trening med Julio. Jeg har akkurat kommet hjem og dusjet og begynt å se gjennom videoene. Det som litt synd er at når Julio underviser, så det alltid musikk i Riddalen. Så det musikk på alle videoene, som gjør at jeg kan ikke ha på lyd på undervisningen på det jeg legger ut. Men jeg skal legge ut litt på min Instagram også, så hvis det noen som interessert i hva Julio sier og sånne ting, så kan dere følge meg på Instagram for å se mer av det der. Jeg hadde med 3 hester og red 6 timer, så jeg red jo da 6 timer over 3 dager. Så både Ivo, Safir og en hest som heter Santiago har vært med og gått. Så legger ut litt videoer av alle sammen, og så kan dere se. Og ja, hvis det noen som har noen spørsmål, så det jo bare å sende det over på Instagram eller hvor dere vil. Og som sagt, så får jeg ikke sagt noe da. Men det hyggelig at dere vil se likevel. Og så ja, kan dere se med lyd på Instagram. Jeg skal prøve å spise litt.
for han skal spise litt mers, men jeg vil åpne den, og han... Helt utslitt, ja, de der ryddetimene. Det så mye inputs. Jeg kjører jo, det er ikke så langt å kjøre, men halvannen time med hestebil. Så det ble 3 timer kjøring om dagen da, for å ri 2 ryddetimer, så det ganske intenst, men han kommer ikke så ofte da. Så nå jo da ridd lørdag, mandag og tirsdag. Og så kommer han ikke tilbake før i juni, så da det jo en liten stund til neste gang da. Men det har i hvert fall vært kjempegøy, og jeg har lært masse og fått med meg masse nye verktøy til treningen videre, så veldig fornøyd med det her altså. Jeg vet veldig mange har vært nysgjerrige på Roma etter siste vlogg jeg la ut om henne. Så jeg legger ved et klipp av hvordan hun ser ut nå, og hvor langt vi har kommet. Nå kan den ris, det kjempegøy. Hun har da også jevnlig oppdateringer på Instagram, så det går an å se der hvis dere er nysgjerrige på henne. Og jeg har god hjelp i sofaen her nå på den vloggingen her.